Nåde være med dere, og fred fra Gud vår Far og Herren Jesus Kristus. Velkommen til en kort morgengudstjeneste her fra Sagene kirke denne mandag morgen. Dagens tekst leser vi fra Jakobs brev, kapittel 3. Er noen av dere vis og forstandig? Da må han vise det i gjerning, i et rett liv preget av den ydmykhet som visdommen gir. Men bærer dere bitter misunnelse og selvhevdelse i hjertet, da må dere ikke skryte og lyve mot sannhet. Den slags visdom kommer ikke ovenifra, men er jordisk og sjelelig, ja demonisk. For hvor misunnelse og selvhevdelse rår, der er det uorden og alt det som er ondt. Men visdommen ovenifra er først og fremst ren. Dernest er den fredselskende, forsonlig og føyelig, rik på barmhjertighet og gode frukter, upartisk og uten hykleri. Og rettferdigheten er en frukt som blir sådd i fred og vokser frem for den som skaper fred. Slik står det skrevet. La oss be. Gud vår skaper, frigjører og livgiver. Vi priser deg for mangfoldet i ditt rike skaperverk. Lær oss å forvalte det vist og rettferdig, for oss selv og for den som kommer etter oss. Gi oss vokse fram for den, så det skapes fred. La oss tenne lys og i stillhet legge frem for Gud det hver og en av oss har på hjertet. La oss sammen be Herrens bønn. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helliges. La riket ditt komme. La viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød. Og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Ta imot velsignelsen. Herren velsigner deg og bevarer deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfter sitt åsyn på deg og gi deg fred. La oss avslutte med å synge sammen Guds menighet, lukk opp din munn.